Hei, hei! Kul! Lever det! Første videopodcast-test Nokia 93... N93. Ja. Vi har kjøpt telefon, som skal være ideell for Nokia-bruket, for, Nokia for podcast-bruk. Vi er gutter. Og den filmen du ser nå er første test for å se om artister og resten av verden kan bruke telefonen sin til å lage podcast overalt. Så, ja. Ja, jeg må bare få på det. Det var ikke så lett. Nokia er noe drit! Nei, det funker så bra! Så da kan vi filme hverandre, så kan vi synke, og så kan du se Tonsit sin podcast, og så kan du se Geto sin podcast. Altså sammen! Det funker som er kule. Bare for at du ikke tar opp.